Denne kompressoren fikk jeg hos en tremenning av meg. Han annonserte den på Facebook, gis bort. Jeg ringte han tvert og sa at jeg vil ha den. Jeg visste ingenting om han da jeg dro og hentet den. Jeg visste ikke størrelsen på den, ikke hvordan motor det var på han, ingenting. Tanken 400 liter. Motoren 3-fas. Jeg kunne ikke bruke det her. Men jeg tok det med meg hjem. Og jeg ringte til naboen for å høre om han trengte kompressor. Han ville gjerne ha den. Og den har stått i siloen hos han siden 2019. Han har ikke fått tid å begynne med den, så jeg tenkte at det kunne vært et greit vinterprosjekt. Nok et vinterprosjekt. Så, men det positive med det her, altså tanken vet jeg ikke ennå om hvordan den er. Så den må trykktestes. For fyller du den her med luft, og den rakner, da har du en svær bombe, rett og slett. Det kan få fatale konsekvenser. Så den må trykktestes. Hvis den feiler trykktesten, vel, da kasseres den. Pumpa går rundt. Så det er jo positivt. Hvor god kompresjon det er i den, det vet jeg ikke. Motoren vet jeg ikke om fungerer. Så den må vi nesten koble opp hos naboen og teste der. Trykkbryteren er knekt av. Det samme er den her. Og røret som går fra pumpa og inn til tanken, det er knekt av her. Så det går slik, bort hit. Så har det vært koblet sammen her og holdt med den her. Så ja. Jeg har ikke åpnet tanken. Den er løs her, men jeg har ikke hatt oppe og sett. Så jeg tror vi begynner med det. Her er 18 millimeters kopp. Får den ut uten å miste selve lokket inni. Det er sikkert et knep for det her. Uten at jeg vet hva det er. Skal se på gummipakningen i nedkant. Videre rundt. Det hjelper jo ikke. Solide greier det her. Prøve med lommelykta på telefonen. Her tror jeg vi har en god kandidat. Lite rust innvendig. Selvfølgelig litt grann var det jo, men ikke på langt nær så mye som jeg hadde forventet. Selvfølgelig, her er litt lavrust på utsida, men jeg tror vi har en veldig god kandidat her. Men det her må som sagt trykktestes. Den tanken den er produsert av Tidanverken i Sverige. Jeg har prøvd å lete opp det her, men det er veldig lite informasjon. Produsert i 1998, en halv kubikk, beregnet for 11 bar, og produsert i
i september 1998. Og 75 grader beregnet temperatur. Made in Norway. Norskprodusert. Den her kunne man egentlig ha satt en enfasemotor på, med sånn cirka 3 hesters enfasemotor på. Men spennende å se om den er i orden, denne motoren. Før vi trakktester så må vi av med det her. Vi må få ut den som er knekt av her. Så må vi få finne noe for å blokkere her, sånn at vannet ikke kommer ut. Samme her. Her er det bare å få det, ta bort den her, blokkere her nede. Og samme her. Her blir det da å sette nipperen for å trakkteste. Og på den andre enden så er det også knekt av. Så her er jo der lufta kommer ut. Så det vi må rett og slett gjøre, det er å få av de her som er knekt. Nå ser det jo ganske løst det her, så det er jo positivt at det ikke er fastrøstet. Skal vi se om det er noe dreneringsventil under. Aha. Ser ut for at den mangler. Nå må vi se om vi får ut den her. Heldigvis er det en liten tagg der, men det kan være ganske så fast inni der. Ja. Beklager lyden. Så må jeg bare få tak på den. Jeg tror jeg tar av den her. Det greia med å ta den av den her er jo at nå får man jo sørge for at det blir skikkelig tett hvis det ikke er det før. Aha. Det har vært en ventil av noe slag der. Ok. Da må man se om man får tak i det, for den er knekt her. Den er jo løs i hvert fall. Men det som er så dumt er at det ikke er noe delenummer på den. Men det er jo alltid de jeg kan spørre, så vi får se. Vi kan ut til slutt. Her banker jeg bare spor med en meisel. Og så brukte jeg da sånn måte. Jeg har gjort den ren. Så jeg får jeg tak i en plugg. Så skrur den bare på. Sånn. Så gjør jeg ren gjengene her også. Så har jeg tatt på litt teflontape. Det er noe som jeg kjøpte billig for 80 kroner. Det fungerer jo på sett og vis. Så den her, den var noe skrudd fra her, så den er
no problem. Jeg setter inn en plugg. Jeg skal se om jeg får gjort rent her, men spørs. Vi må av med den, og vi må av med toppen på den der, for jeg tenkte at jeg setter manometer her, hvis det lar seg gjøre. Jeg skal se om jeg har en overgang. Og her skal da den nipperen inn på. Men det kan godt hende at det blir omvendt også. Hvem vet? Vi må se hvordan det passer overens. Jeg kan enten velge å bruke den her. Det er en smørenippel. Sette den der. Og så fylle vann inn via en fettpresse. Og så sette et manometer der. Men det finnes en annen metode. Du kan bruke en høytrykksspyler med sånn her kobling. Kobler du den her på. Og så spyler du da vann inn. Selvfølgelig må ha rett kobling her. Det går mye fortere. Og om tanken sprekker, om tanken går i lufta, så er det vann. Så det eneste som skjer er at du blir våt. Du kan bli våt. Du trenger ikke bli våt. Det kommer an på hvor snar du å springe. Så jeg tror jeg skal prøve denne metoden. For jeg prøvde denne metoden med en annen type sånn her tidligere. Men det funket ikke. Men jeg skal prøve med den her. Det blir spennende å se. Så jeg blir å ta av den her. Jeg tror den her skal passe nedi her. Ja da. Passer fint det. Tja. Sånn. Så var det manometer. Jeg må ha en overgang. Jeg må se om jeg kan bruke den her. Det eneste jeg kan montere manometer i den her, men det er en bit som er knekt, som står fast inni der. Så jeg får bruke de her. Jeg skal i hvert fall prøve. 5,5 millimeter. Prøve å banke ned litt. Se om det fungerer der. Ja! Det er sånn en av en million ganger at det sånt fungerer. På første forsøk. Tøft. Jeg har et gammelt manometer som jeg skulle bruke. Jeg er usikker på om det er i orden, men vi får se. Ja, da er det bare å få fylt av med vann. Da bruker jeg vannpumpa, og så går det slange inn til tanken.
Dette systemet det brukte jeg I sommer da jeg laget et vanningssystem til Nyplan. Så skal vi se den videoen, så finner dere den enten her eller der, eller Gud vet hvor. Men jeg skal I hvert fall legge ved en link til den. Tja. Ok, så tester vi. Se hvordan det her går. Jeg skal ta kameraet litt unna, så begynner det å regne også nå, så det litt sånn shitty. Ok, vi på 5 bar. Og jeg ser vi har en lekkasje her. Så denne tanken den skrotes. Ja, det var jo skit. Men vi har alternativer. Han på 4,5 bar. Skal jeg tørre å ta den av? Bar. Dere så hva det gjorde. Jeg tror strålen gikk vel kanskje 10 meter opp I lufta. Artig, det var det. Det føles veldig godt å ha fått gjort det her nå. Dette naboen min sin kompressor, og jeg ville ikke ha likt at den kompressoren skulle gå I lufta mens han var I rommet. Det her viser viktigheten med å trykkteste tankene. 400 liter med, la oss si, 11 bar. Jeg vet ikke hvor mye det tilsvarer I sprengstoff, men det betydelig mengder. Så, ja, det føles greit å få det her unnagjort, få det konstatert at, ok, tanken han bare å skrote. Man sveiser ikke I en I lufttank. Det gjør man ikke. Det fy-fy. Jeg har en 200 liters tank stående, som kanskje kan brukes. Men jeg har ikke trykktestet den. Jeg vet ikke hvordan den innvendig. Det litt dumt, for tanken her var jo faktisk bra innvendig. Så det litt dumt at den her skulle ha denne skaden. Så, men nå skjønner vi hvorfor den var kassert. Så spørs det jo hvordan pumpa. Hvordan motoren. Har de kassert hele greia på grunn av tanken, så har de jo kastet vekk mye penger hvis det her I orden. Så det blir spennende å se. I neste episode så skal jeg tappe ut olja. Vi skal også prøve å få testet denne motoren. Og så
med å tappe ut olja så ser vi om det er noe vann i den. Vi får også se om det er noe rust. Mulig jeg kanskje tar av toppene her. Jeg får se. Men vi skal alltid klare å bygge en kompressor til den. Så hvis du har lyst til å følge med på det, så er det bare å trykke liker. Abonner gjerne på kanalen. Skriv gjerne en kommentar, og ja, bare ring den bjella. Så får du varsel når det kommer nye videoer. I mellomtiden så får du ha takk for at du så på.